vel vekk ifra. Skal vi gå og ta snusen, eller? Du drev den åpen. Bolt foran til venstre, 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 venstre. Under brua, han er spottet. Det har vært noe som kommer i chatten, altså. Kjenner nesten at jeg får en liten sånn... Vent da, gå! Vent litt, jeg skal gå og ta den andre båten her. Faen, det gikk ut til helvete. Faen. Jeg vet. Jeg kjenner på en liten fuktig flekk i truse hver gang jeg klarer et sånn et limpet greier. Baksida, baksida. Båt til høyre, rett frem, rett frem, Tore. Rett frem, Kost. Den er svære, eller lille? Smus som lett i oss her, da. Han skjønte at det var ikke noe vits i å være i drømmen oppe. Da, jeg tror. Nå må du kjøre, Tore, før han skyter på. Kommer en båt, liten båt. Helt for oss, drømmen oppe. Ikke kjør der, for det er mot land, det er mot land! Faen, Tore. Det er rett der her, båten, da. Lett igjen, det var det voldsomt. Så snusen joined oss, nå skal snusen lagt igjen. La oss gå litt midt i tegnen da. Jeg kjør da. Jeg er fred i Titanfall. Ja, nå skal jeg. Du så her, har du kikket hen på søkelister for en fred? Ja, han er på høyre side, på baksida der. Du må snu igjen. Jeg vet ikke, jeg vet ikke hva jeg stod på. Tok inn med torpedo. Fy faen, det var en nice skutte. Fy faen!